Gårdene langs Storfjorden presenteres i samarbeid med Storfjord Hotell. Folk har livnært seg langs Storfjorden i hundrevis av år. Mange av gårdsbrukene har forfalt, og noen finnes det knapt spor etter. Foreningen Storfjordens venner har brukt millionbeløp og tusenvis av arbeidstimer for å bevare bygningene som står igjen. Gårder som bærer på dramatiske historier om livet langs Storfjorden. 800-900 meter bak meg her så ligger Åkenes Remna. Og når raset en gang går, så ryker i alle fall denne gården. Vi skal besøke Meåkneset, Lislesætra og Åkerneset når vi er på tur i Sunnulvsfjorden. Det er tre gårder som klorer seg fast i fjellskråninga vest i Sunnulvsfjorden. Vi reiser dit med båt, men er det mulig å gå dit til fots? Ja, til en viss grad. Hvis dere tar av på Fjørsta, starter opp og går opp Fjørstadalen, og så går dere hele Fjørstadalen til endes, opp på ca. 1000 meter, og så går dere rett ned, og da kommer dere ned i Åkneset. Det hørtes ut som en lang tur. Det er en lang tur. Men vanligvis så var jo det båt de brukte. Det var jo fjorden som var ferdselsåret. Alt de skulle, når de skulle inn hit og sånt. Det kan jo Magne sikkert. Ja, for vi har masse Magne på tur, og Magne Åkneset. Så hvor du vokste opp her? Ja, jeg vokste opp på Yst Åkneset. Det her, vi sier Åkneset, men det heter Åkernes da, rette navnet. Men i daglig tale så blir det sagt Åkneset, og vi bare kaller Åkneset. Sunnulvsfjorden er en del av Storfjorden i Stranda og Fjord kommune, og starter ved Liabygda, der Storfjorden deler seg i to. Sunnulvsfjorden går 2,5 mil sørover til Hellesylt. På midt i Sunnulvsfjorden ligger Åkerneset. Der ligger gårdene Yst Åkernes, Lislesætra og Meåkneset. Magne Åkernes vokste opp på Yst Åkerneset på 1930-40-tallet i en søskenflokk på 12. Lite visste de at fjellpartiet skulle bli omtalt som Norges farligste. 40 millioner kubikmeter står i fare for å rase ut, og et slikt ras vil få katastrofale følger, og kjempemessige flodbølger vil kunne ødelegge bygdene Hellesylt og Stranda, og kanskje også Geiranger. Den uoffisielle rekorden på turen opp til Yst Åkerneset er på knappe 5 minutter. Den rekorden satte Magne selv på en av turene sine hjem fra militæret på permisjon. I dag viser 87-åringen at han er godt kjent i terrenget av stupbratte overheng og porøst fjell. Etter vel 25 minutter åpner småskogen seg opp, og en lysning og et gårdstun kommer til syne. Nå er Magne på hjemlige trakter. Og her har vi alle mulige slags vekster. Alt som bare ville gro. Vi leverte mye bær og greier inn og slaktere inn på Hellesylten Ringdal. Og han sendet på presseriet inn i Valdala. Men nå er det ikke at det er ikke at det frukttre nå, men her er en del bærtre også. Ja. På gamle hjemtrakter, Magne, hvordan føles det å være her? Nei, det er litt rart da, å tenke på i grunnen igjen her. Så vi får og sprang når vi var små i grunnen. Hele flokken. Det var nummer 10, en barneflokk på 12. Hvordan var det å være barn her da? Nei, det var topp det. Likeste plassen på jorden, vet du, der som du vekste opp. Neida, så vi hadde kjekt i grunnen. Det var de eldste der resten etter hvert, så de var konfirmerte, og var de det neste. Men vi var de yngste, vi var lengst hjemme da. Ja.
Og måtte nå hjelpe til på gårda, vet du. Snart vi var så lange, ja, så store vi nådde opp i kuspennene. Det var fjøs og melke, eller gå på setra. Men spesielt jula var det noe liksom sånn, når vi samlast, og var det på hver sin dag da vi gikk garmilja, hvis det var ro å komme for fønja. Det var ikke alltid det var ro å gå garmilja her, så det var ikke alltid vi var trygge eller noe sånt. Var du redd for oss, eh? Ja, det var noe snøfønjen i da, sånn. Denne råses, ja, Åknes Remna, så sa jeg, den har noe henge der, så den tenkte ikke vi noe på i grunnen. Gikk det noen småras når du vokste opp her da, en steinras? Ja, ja da, det gikk Settelfønja, som vi sa, det var en sånn vårfønn. Ja, hun kunne ikke anvente den med da, men det var mer sånn. Og da gikk hun helt ut av Hagegard etter Løvenje var her da, og tog ned litt av Hagegard her. Alle våre hesjer der restet på sjøen. Tenkte ikke at det kunne være farlig å bo her, at det kunne gå mer? Nei, føles vi trygge. Jeg vet en gang en yngstebror min stod her helt på Sagdevei, og da kom Setrafønja. Det var liksom vår fønn. Og da så vi det spruta utover her. Da sprang vi inn i kjelleren. Gjennom var noen under trygge der. Nei, og så gikk jo klost utom huset her da. Jeg vet, vi har en lekebryn der ute, utom Bøagaren der. Inn på Bøamarken, der kunne ikke vi lage noen brynje eller noe sånt, men det måtte vi ha til nytte. Men så har vi en brynje ute der, men han var så nær utåt innstestreken, som vi sa. At vi har alltid grenda oppe, og hvis fønnen kunne komme, så sprenger vi inn. Hvis vi lå der og leket oss med båter. Da. Fortell meg litt om når du vokste opp, hvordan det var å gå på skole? Da rustet vi oss ut og var vekk, da gikk vi på skole inn på Ljøen. Og da var det reise inn da, søndag ettermiddagen, og ha med oss pikk og pakk og mat og styr. Første året jeg gikk på skole, da bodde vi en skoletur på hver. Vi var vekk i 14 dager i slengen da. Tenkte jeg noe om ungene skulle være vekk fra mamma i 14 dager. Hvor kom du på skolen da? Nei, så bodde vi da, det var tre gårder på Ljøna. Så bodde vi en skoletur på hver plass. Men så var det, jeg begynte på skolen det året krigen brøt ut, i 40. Så var det vanskelig med mat og styr og stelle. Og siden da legde vi et rom ned på Nærljøna. Og da var et av de eldste søstre der og kokte og stilte. Strikket de da og selgte sånn til, så de hatet. Og så var vi hjemme i 14 dager. Ja, hvor kom du på skolen da? Nei, da var det til kjøs her, og pappa rodde skoleunga i 28 år. Rodde han herifra på Ljøen og utatt. Hvor langt er det da? Nei, ja, kan vi se. Det er 13 kilometer, ja, det blir 8-9 kilometer å ro. Hver vei? Ja, ja. Så han rodde oss inn der, og så var vi der. Måtte vi stille oss opp i gårdene der, men vi hadde kjekt på Ljøna. Hvor var vinterstid da? Var ikke det tøft? Ja, det kunne være tøft. Jeg vet ofte det var, liksom var sjøis eller noe sånt. Og Frøsenfjorden. Så at den fremme med en bjørkalurk og slo høl på isen, som ikke var råd. Ellers var det noe. Det kunne jo være storm og elendighet og styr og stell. Så det var litt sånn tøft i grunnen. Sånn. Neida, vi har en god barndom, vil jeg si. Det er vel 60 år siden du flyttet herifra? Ja, i 58 flyttet vi. 58, så slukket du lyset og låste døra. Ja, da var jeg den siste da, for vi fyrte ned. Men vi fyrte noe kjøna og lastet båt. Vi har en båt da på 27 Skarrenes båt. Det var den vi kjører med melkeruta her. Og da lastet vi, han har sendt det utover noe før da, på førhånd. Men siste dag igjen da, hivet opp at på løypestrenger da, og ordnet der, og henne var ned for henne. Og jeg var den siste som forlot her nede.
Og da var det så fint og morgen. Det var litt lett snøfall. Og skogen var sånn rimkledd, liksom sånn. Og det var så fint at det har det billedet i hodet enda. Ja, for det var sent på året. Det var 6. desember. Var det vemodig det? Mm? Var det vemodig? Ja, du selvsagt er vemodig, men vi så ikke noen rå i grunnen. Vi var de siste reiste her i rå. Etter at familien flyttet ut, stod gården forlatt i flere tiår, og forfallet satte sitt preg på gården. I dag er huset tilbakeført til opprinnelig stand, takket være innsatsen fra Storfjordens venner. Det her er bratt, men vi fant oss noen plass å stå her, og det er vel 60 år siden jeg ble fraflyttet her oppe. Den formelle fraflyttingsdatoen på alle disse tre gårdene er 6. desember 1958. Da var det slutt. Og det henger sammen med, vi kan gjerne si det var innhentet av samfunnsutviklingen. Hvordan det så ut her på gården da dere kom inn i bildet? Ja, sånn som mange andre plasser, for det er jo kjempebratt her. Og det som er et problem, huset står ofte bare på jord. Jeg bare lødde opp stein oppå, ikke skikkelig fundamentert. Her er det bra, for her er det berg også. Men andre plasser så glei murene ut, og huset stod faktisk i ferd med å rase på fjorden. Men det som var problemet her, og andre plasser, det var at jord og laurester og grasrester, når det var nedbør, det samlet seg på oppsiden av huset. Og hvis du ser her ute, på oppsiden her, så var det faktisk økt med 20-30 centimeter med jord, så det lå jord opp etter tømra. Og nederste tømmerstokkene var helt opprottende. Og det samme var gulvåsene. Så vi kom med, det første vi gjorde var å grave ut på oppsiden, fjerne denne lausmassen, og drenere skikkelig, og legge ned renserør og så videre. Og så var det å begynne å restaurere selve huset, og særlig den nærmeste delen her, røykstovedelen, den hadde fått det verst, der skiftet, og vi kan jo ikke bare bytte ut med nytt. Vi er nødt til å bruke opp igjen alt det som kan brukes opp igjen. Så vinduer ble reparert, det ble tatt igjen 11 vinduer her. Det er nytt gulv inn i denne røykstova. Og det er spunset inn tømmer i det som var råte, nytt frist tømmer, pluss at gulvåsene er reparert. Og så er det tilbakeført til det opphavlige taket. Når vi kommer, så var det bølgeblekk på nærmeste delen. Nå ser dere at det er lagt på igjen torvtak. Men nå ligger det, de visste jo hva de gjorde når de satt opp huset. De bygde jo dette huset etter at gamle huset som lå lenger inne her, det ble tatt av snøfonden 17. april 1714. Og da lå det øde her i 5 år. Og så kom det nye folk her og bygde opp huset der de står nå. For sånn 500 meter lenger opp her er det en sånn knaus etter Bjønnanausen. Og den er fondværende. For når fondene som kommer fra Flosteinebb og kommer nedover her, kommer hun ned på Bjønnanausen som deler seg, slik at den ene delen den går ut her i ysterstreket, som det heter, og den andre går ned i heimstestreket, som er her inne, slik at huset ligger trygt. Nå har du jobbet med en del prosjekt på fjellgarene og på fjordgarene. Ja. Hva synes du om plassen her å etablere seg? Her er jo ikke plass til en åker utgangspunktet. Det var plass til mange åkere, men det var ikke så store. Så dette er egentlig en sånn typisk fjordgard. Det er jo ikke engang en hyllegard, for det er bare en skred. Og det som er moderne mennesker vil jo si at her gikk ikke an å bo. Men denne fjellsiden her er jo oppsprokken og fylt av hamre og svaberg og så videre. Men jorda mellom her er kjempegrøderik, og nå er vi på solsiden. Dette er god siden av Synnøsfjorden. Her er det tidlig vår. Det har store, store fjellbeite. Enorme ressurser her oppe. Så jorda, selv om innmarka var lite,
så kunne jeg ha mange dyr forholdsvis etter jordvidda, kan du si. Og så slo jo de alle plasser. Jeg hadde løypestrenger på kryss og tvers, og det er bar, og det var jo kjempeflinke å bære. Så de skaffet seg, det er mange som tror at dette er fattige folk, og det er jo ikke det. Det altså her på fjordgarene, det er både fattige folk, og det er faktisk de største skattegiterne i kommunen som bodde på disse garene. Noen steinkast sørover ligger Litlesætra, et bruk der Odd Nordmann Hoff og foreningen har gjort en formidabel innsats. Denne garen her ble tatt opp i 1846. Da var det svigersønnen til han i Meåkneset som fikk seg 10 mål her ute. Og så satt han i gang å bygge hus inntil denne store stein. Og når huset var kommet opp, da oppdaget de at det var en løs helle på toppen på denne stein. Og da måtte han plukke ned igjen hele huset, og så bar han det lenger utover. Og så var det opp og fikk fjernet denne steinen, og så var det å sette huset opp igjen. Og i 1895, da trengte de mer plass, og da kjøpte de dette her huset her inn på Ljøen. Og så plukket jeg det ned, og så rodde jeg det ut hit, og fikk det opp hit, og så satte jeg det opp her. Og dette her stod til forfall. Det første gangen Storfjordens Venner var inne i bildet her, det var i 1979. Da fikk vi lagt bølgeblekk på taket, og det berget huset. Men så kom denne nyttårsorkanen, og den reiv hele denne her veggen her i stykker. Og så, det kan vi se når hvis vi går inn. Pipa holdt på dette ned, så hele huset holdt på dette. Så det var i siste liten at jeg tok kontakt med grunneieren i 2015. Og i 2016 så var blant annet Nils og jeg og flere andre her på dugnad. Og det var helt gjenvokst med skog. Her var trær oppi. Så vi fikk fjerne all skog rundt huset. Og så fikk vi grunneieren til å legge ned skog her, så vi så fjorden igjen. Og så begynte han Kåre Løvold i 2017, og så jobbet han her i 2017 og i 2018, og da var huset stort sett ferdig, og så tok han Løa i 2019. Så her har vi investert over 1,6 millioner kroner. Nesten fortell litt om Kåre Løvold, hvem han er og hva han er. Kåre Løvold, han er en av i hovedsak to restaureringshandverkere vi bruker, for vi kan ikke bruke vanlige snekkere. Det må være snekkere som er godkjent av Riksantikvaren, som gjør alt arbeid, ikke bare bruker gammel material, men bruker gamle håndverksmetoder for å bygge opp igjen. Så hvis det er fjøl i øksa, så må han økse det. Man ser det kanskje tydelig inne i... Ja, du ser det inne på flere plasser. Og vi skal se når vi kommer inn og ser grua og pipa, den måtte plukkes ned. Og alle steinene skal opp igjen på samme plassen. Det samme var det med muren her borte. Så det er ikke noe sånn tilfeldighet. Det blir fotografert og så videre. Hvorfor satse så mye som 1,6 millioner kroner på dette? Ja, dette er kulturminne. Å ta vare på en tid som har vært, og, altså kulturminne som holdt på å gå til grunne. Og heldigvis både her i Ystadkneset og her og i Meåkneset og i Matvika og de andre plassene vi skal på, så er det slik at det har fått ny bruk, kan vi si, disse plassene. Det er blitt ferieplasser for eierne i veldig stor grad. Og nå er det faktisk enkelt å begynne å leie det ut. Det er jo blitt mer og mer sånn interessant med sånn, kall det, mer eksotisk turisme enn denne masseturisme. Ja.
Med Åkneset ligger lengst inn i Synnøvsfjorden av disse tre gårdene. Her er det mer rasutsatt enn på Litlesætra og Yste Åkerneset. Husa er derfor bygd helt inn til en fjellhammer, slik at når fonnerne går, går de over taket uten å skade husa. Opprinnelig var Meåkneset en enkel gård, men ble i 1881 delt mellom to søskenpar. Innmarka ble delt i to like deler, og de hadde hver sin besetning, men husa var felles, og her kunne det bo opp til 12-14 mennesker samtidig. Det er en tredje av gårdene på Åkernes, og kanskje den som har den mest spektakulære plasseringen, rett under en fjellhammer. Og hvorfor i all verden bygger han huset sitt, eller husa sine, for det her er jo mye hus. Ja, dette er 35 meter med hus fra en enden og til den andre. Og de bygde huset her for at her går det fonn år om annet. Altså snøras? Ja, snøras går over, og det går faktisk over taket av og til. Ikke hvert år, men av og til. Og derfor så ser dere at huset det er plassert i midten, det er på den tryggeste plassen. Og så har du fjøsene her oppe, og så har du løa som er på den mest utrygge plassen der nede. Altså arrangeringen, hvor stor risiko det var? Ja, risiko, ja. Og her bodde det frem til 1946 to familier. Og det er delt alt. Så dette huset her, bolighuset, er delt i to. De eier hver sin halvdel fortsatt, etterkommerne. Den delen på en familie, og den delen på andre familien. Og alle åkere her er delt i to, enten på langs eller på tvers. Og det hadde hver sine hager, og hver sine uthus, og alt sånt. Så det var, selv om det er trangt, men det hadde felles kjøkken. Det er fryktelig tungvint da, å ha fjøset på den ene siden, og løa på andre siden. Ja. Men det var som sagt på grunn av fonden at det var ikke noen andre muligheter, men det var ikke brukt på slutten, men i eldre dager, da var det slik at når det var fondfare, da kunne ikke de gå ut. Og da hadde de laget til noen glugger og noen dører bak i huset her, slik at de kunne gå, slippe å gå ut, og gikk de altså fra huset her og i løy og hentet høy, og så badet de tett på baksiden av huset opp under hammeren, og så inn i fjøsen og fôra dyra. Langs en bakgang, langs hele huset? Ja, langs hele huset, hele lengden, kan du si. Det er fryktelig å bo i en sånn plass der du er så utsatt for ras, Magne. Men du har familien din, har du opplevd det? Ja. Hva sa du siste gang jeg stod i løreste? Du har en fôr hengende ute her, hengt opp under betene da, for mus og rødt ikke skulle det nå til. Og Maltes han skulle ha til jul, det vi gikk der. Og han sa det når vi helt på grov her, med å stakke ned i for å kjenne. Ja, den som finner maltsekken min, han skal få seg en god skål når jeg får brygge. Men den som måtte brygge øl, det var jeg. Og jeg fant sekken, og han lå mest av sjøen, for mest av 100 meter han følte, og han var like heile. Og jeg tog noen barna opp av her, og mens jeg fikk han et slagtilfelle, han. Og jeg var ute til tannlegen på stranda, og da var jeg oppe på sykestøvet og besøkte den av hans onkel. Og da sa han, vil du ta og brygge åt meg til jul? Og han var alltid klar til kjæringa, men jeg enlite ikke til. Og jeg var det som måtte brygge juleøl. Men så kom jeg hjemme til jul og levde flere år etterpå. Da, sånn. Så denne remna er rett opp her, ja, Magne. Ja, du, fyker denne gården her når raset går? Denne her reiser nok, ja. Inntil videre ligger gårdene på Åkerneset og vitner om hvor hardt og tøft livet på en fjellgård kunne være både for voksne og barn. Takk å være engasjerte grunneiere og en uvurderlig innsats fra Storfjordens venner. Gårdene langs Storfjorden presenteres i samarbeid med Storfjord Hotell.